Ja, og sitter vi i elva og skal ta siste innspurt av sesongen i år. Og jeg tenkte å vise frem de boblere og sluka jeg pleier å bruke i stor elv. Og det er Spearhead. Den bruker jeg i fra 70 til 95 i forskjellige farger. Så der elva er breiere, så går jeg over på Wedge. I litt forskjellige farger, på grunn av å få litt lengre kast. Og der bruker jeg også en som heter Pressbait Fusion. En sluk som har fått veldig bra fisk på i år, spesielt da i kaldt vann. Og der det er litt djupere, og når jeg skal ned i høler eller i rennene i elva, så er det G-fix og flipper. Og de bruker jeg da for å få lange kast, og du får dem ned i djupet der hvor fisken ofte står. Så det er i hvert fall de jeg pleier å bruke når jeg fisker i stor elv. En fin ørret. Vi ser om vi får noe her. Oi, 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 oi. Her er fin. Ja da! Der satt den. Skal vi se her da, om vi får den ut. Ja, da sitter vi i elva og fisker. Det er rett før det stenger her nå. Så nå har vi tatt en skikkelig fin ørret. På rett over kiloen skal vi ta oss og se på den. Skal vi se. Se på den. Knallfin ørret altså. Rett over kiloen. Jeg er klar til å gå den. Skal se om vi får satt den ut her da. Se på den fisken her. Det var rett ned i elva igjen da. Nå får vi prøve noe av kast til, så får vi se hvordan det går. Thank you.
tok vi en knallfin harr. Skal vi ta og se på den? Se hvordan den er. Den. La den gå her. Ja, det var en fin harr på 700 gram som vi slapp ut igjen. Så det er da noe bedt, selv om det er sent ute i oktober og siste dagen i elva. Så prøver litt til, så får vi se om det blir noe mer fisk her.